vil behandle narkomane med industrielt fremstilt heroin. Venstre, som først fremmet forslaget, mener at en slik behandling vil redusere overdosedødsfall. Bystyret ber i dag helseministeren om å få starte et prøveprosjekt. I dag er metadon en etablert behandlingsform, men det er ikke for alle det fungerer. Nå vil Oslo-politikerne behandle de tyngste brukerne med heroin. Det går ut på at du får industrielt fremstilt heroin, og slipper å gå på gata og jage etter det stoffet som gjør at du føler deg frisk. I dag vedtar bystyret at de vil starte et prøveprosjekt med mål om å hjelpe de brukerne som har mislykkes med annen behandling. Venstre og byrådspartiene er for, men helseministeren sier blankt nei. Nei, det er ikke regjeringspolitikk å åpne opp for heroinassistert behandling. Vi mener at svaret er å gjøre det som det er for lite av i den norske legemiddelassisterte rehabilitering. Det er ikke legemidler, men det er rehabilitering. Så vi kommer å bruke pengene på bolig, oppfølging, arbeid og aktivitet for å gjøre det med bedre muligheter for de som er allerede inne i legemiddelassistert rehabilitering og lykkes med det. Foreningen for human narkotikapolitikk støtter bystyret. De mener tiden er inne for å prøve noe flere land har hatt gode erfaringer med. Hvert eneste land som har hatt forsøksprosjekter med heroinassistert rehabilitering har fortsatt med det, aldri lagt en eneste klinikk. Og Norge ligger på overdosetoppen i Europa. Selv om helseministeren har vendt tommelen ned, håper Oslo-politikerne at han kan forandre mening når han har fått mer informasjon. Jeg kjenner helseministeren som en mann som lytter til nye initiativ og innspill, og det er nytt at et stort flertall Oslo bystyret går for dette forslaget. Så jeg håper at han er villig til å lytte til det, og til å fortsette å se på de erfaringene man gjør seg i andre land i Europa. For dette kan føre til å få ned overdosedødsfallene i Oslo, og det bør han være interessert i. En av